Takk for det, dirigenter, landsmøte, og takk, Siv, for en alldeles flott tale. Fremskrittspartiet arbeider for en enklere hverdag for folk flest. Og alle trenger faktisk en bolig, en god bolig. Samtidig så ser vi at byggekostnaden går opp, og bruktboligprisene er skyhøye i enkelte områder av Kongeriket. Jeg mener at Fremskrittspartiet må markere seg sterkere for forenkling av planbyråkratiet. Det eser og eser ut. Jeg mener at unødvendig byråkrati i planprosessen både fordyrer og ikke minst også forsinker nødvendig boligbygging. Jeg har lest en del bestemmelser til forskjellige kommuneplaner som er til offentlig ettersyn. Og det som slår meg, dirigenter, det er at byråkratene legger inn bestemmelser om utarbeidelse av detaljreguleringsplaner også i spredt bebygde strøk. Noe som for meg oppfattes som ganske meningsløst. Når en husbygger pålegges å lage seg en reguleringsplan for å bygge en enebolig, oppnår man generelt kun at byggingen utsettes med 12-16 måneder, og at husbyggeren får en regning på fort 200-300 000 kroner for utarbeidelse av planen, samt at man selvfølgelig får et behandlingsgebyr for planen i kommunen. Dirigenter, landsmøte. Planbyråkratiet har gått for langt. En enebolig, eller to eneboliger, er ikke et større byggetiltak, slik som det er beskrevet i plan- og bygningslovens paragraf 12.1. Jeg mener at noen eneboliger eller et næringsbygg ikke er et tiltak som kan få vesentlig virkning for miljø og samfunn. Det ligger i Fremskrittspartiets kildekode, eller DNA, å arbeide for enkeltmenneske mot unødvendig og fordyrende byråkrati. Landsmøte, det er på tide at vi fornyer kampen mot unødvendig byråkrati i plan- og bygningsloven. Landsmøte, det er på tide at et politisk parti, nemlig Fremskrittspartiet, tar opp forslag til forenkling av teknisk forskrift som stiller samme krav til isolasjonstykkelsen på Røros og i Stavanger. Det er også på tide at Norge tilpasser seg skandinaviske byggeregler uten å stille tekniske krav som gjør boligproduksjonen unødvendig dyr, eller at man må tegne om hele prosjekter for å kunne bygge noe som man bygger i Sverige i Norge. Dirigenter, landsmøte, jeg vil utfordre stortingsgruppa til å fremme forslag i Stortinget som konkret kan motvirke et stadig økende privat og offentlig planbyråkrati, samt rigide tekniske krav som er fordyrende og lite målrettet for å få ned på kostnadene. Og jeg mener at privat planbyråkrati, det er like ille som et offentlig planbyråkrati. Takk.